Nå handler det om respirasjonssystemets fysiologi. Lungene våre flytter ca. 9000 liter luft for oss hver dag uten at vi bruker noe særlig krefter på det. Gassvekslingen, den består av tre faser, og den første fasen det ventilasjonen. Det selve strømningen av luft som da foregår gjennom øvre og nedre luftveier. Den andre prosessen det diffusjon. Det utvekslingen av gassene, altså CO2 og O2, mellom luften og blodet. Denne diffusjonen den foregår i alveolene. Og så må vi ha en perfusjon, en blodgjennomstrømning, og det foregår da i lungekretsløpet fra høyre ventrikkel og ut i lungenes blodåresystem. Når det gjelder ventilasjon, så vi jo opptatt av luftstrømmen, altså hvor mye luft kommer inn per tidsenhet. Og da sånn at luftstrømmen den stiger med trykket og synker med motstanden. Hvis det mye fysiske sperrer, så vil det komme mindre luft inn. Vi puster inn først, og det kalles for inspirasjon. Spirare betyr å puste. Og vi bruker også dette ordet i overført betydning. Tenk deg en kunstmaler som sitter ved elvebredden og bokstavelig talt puster inn naturen og får inspirasjon. Og disse sanseuttrykkene de blir da til et vakkert maleri. Ved inspirasjon så blir det en lufttransport fra luften rundt oss og helt ned til alveolene, og det sånn cirka en halv liter luft vi trekker inn i hvert innpust. Når da inspirasjonsmuskulaturen utvider lungene, dere ser at ribbeina trekkes opp, og mellomgulvet trekkes ned ved hjelp av muskelkraft, da blir det et undertrykk her inni lungene, og da suges luften inn i luftrørene. Og hva det da som bestemmer motstanden mot inspiratorisk luftstrøm? Det for det første lungenes ettergivelighet, altså hvor lett de lar seg utvide. Og da overflatespenningen i alveolene veldig viktig. Og jeg sa at jeg skulle fortelle om type 2-epitelcellene inni alveolene, og det her de kommer inn. Type 2-cellene lager noe som heter surfaktant. Det et slags såpestoff. Det sånn at inni alveolene, inni her, så det en væskefilm. Og væske det har en høy overflatespenning, hvis det bare væske. For å forstå hva overflatespenning så kan du tenke på at du kanskje har sett insekter gå på vann. Det at ikke de synker ned, det at det høy overflatespenning i vannet. Og sånn det inni alveolen også, før de ferdigutviklet. I fosterlivet så har ikke alveolene begynt å lage dette såpestoffet surfaktant, som nedsetter overflatespenningen, før rundt uke 28. Det vil si at det fødes et barn for tidlig, før uke 28, før lungene modne, så har ikke dette stoffet blitt dannet, og alveolene de klapper sammen. Når man da blir født, så klarer ikke barnet å puste ved egenhjelp, må ofte på respirator. Det andre som viktig, det egenskapene til elastiske fibrene i veggen som sitter mellom alveoler og kapillærer. Så det luftveismotstanden som har en betydning, og da den indre diameteren viktig. Jo trangere rør, desto større motstand det mot lufta. At de skal komme inn.